ya. Altså, akkurat når du sitter med håret bakom den måten, Thomas, så tror jeg kanskje det er det rareste jeg har sett deg sitte på lenge. Hvis det er skummelt, høyre øre. Åh, du har skum i høyre øre. Men, takk. Det har gitt. Altså, nå har jeg sett deg, Thomas. Vent da, hva det du gjør for noe? Kjører du live? Ja. Bare se på deg, sier. Se på deg selv, hvor søt du på deg selv. Du er så lei meg. Se på deg selv, hvor søt du på deg selv. Inception, ass. Hva er det som du ser? Inception. Ok, jeg skal legge ut noe videre sånn etterpå. Kommer det etterpå, bare... Hva da?